begynner med det med en gang. Men av og til det ikke Defender som følger det. Nei, Legit er ikke alltid best. Ok, ok. Jeg skal ikke argumentere på det, men hvis... Nei, Legit er ikke alltid best. Det spørs om du er flink og follow-up på Legit. Det er siste gang forresten, jeg så ikke på. Gjør du 3-0 til DisBen, eller? Nei. Nei. Jeg tror ikke det. Nei. Snider, altså... Hæ? 3-2, ja. Det var ganske close. DisBen trengte litt tid på å... Adapter og DisBen er... Se på det der, det er så jævla homo! Faen! Ey, ey, Pidgey! Det... Gjør ikke alle i Bergen ned da, Nintendo? Lulleks det? Det er leie foran. Det... Beklager ordbråket. Ja. Åh, gode patience. Det er DisBen da. Hvis du er, eller spotter ikke, så er han der med en grab. Ja. 9 av 10 ganger. Åh. Ser du det? Han lander, så lander såpass langt vekk. Dette er nydelig. Han er gode. Definitivt topp 10 i Norge, ass. Slett. Det er ikke snakk om det engang. Nei, det er ikke det. Rich, du kan bare... Nei da. Rich er jo topp 10 i Norge, ikke det? Nei. Vi kan ikke gå der, altså. Det er ingen hate mot Rich, Nintendo. Slapp helt av. Det er bare mime. Man forsvarer seg fra å si XD nå. Jeg trodde folk sa XD på kødd, jeg. Ja, de gjør det, men... Vet ikke. Må du forsvare at du er sarkastisk med XD nå for tida? Er det den tida med... Nei, men XD er jo... Det er nesten litt sånn barnslig miming, fordi alle... Altså, det blir en sånn... Det brenner seg inn i hjernen, og så sier du det liksom, hvis du snakker med en fin jenta. Jævlig toksik. Hva faen er det, Fein? Hvem det er? Is Young... Young Fluff? Nei, vi ikke toksik. Stavanger faktisk representabelt. Super toksik. Hæ? Super toksik. Bergen, ja? Jeg er. Du er vår dyne, som sagt. Nå, oi. Vi må ha en som kan snakke litt. Altså, alle kan ikke være... Aspeløv, så bare sier du en ting, så er du stemplet mobber. Sorry, ass, men... Vi er jo ikke her, men ingen i Stavanger prøver å få folk til å føle seg drit. Det er ingen som er slemme med hverandre. Hva faen? Altså, jeg vet ikke hvordan dere har det i Bergen, altså, men vi har det dritbra her i Stavanger. Jeg heter Fanken, jeg heller. Norway, ok. Hele Bergen er her. Ja, ja. Nørder. Nei. Synes Bergen er hyggelig, jeg. De er bare litt misforstått. Dyne er misforstått, faktisk. Jeg synes... Det er veldig sånn hipster-mening, men jeg står for den, altså. Er dyne misforstått? Ja, faktisk. Ja, ok. Skal vi selge på kampen, eller? Nei, fuck dette. Det er sånn... Memes, dude. Men det er det som er... Hva er det for en Shine? Helsingen, du tar den der. Shine back her. Du kan ikke... Han ble støkk der, jo. Hvem er de spiller, mann? Du kan ikke sitte der og fucke de opp. Hva da? No bias, vi skal... Jeg er ikke bias, de bare sa det Shine der, så var det jævla teite. Ja, det er bra. Bra, Nintendo. Dude, ok, ja. Han kom seg unna. Du er solid i bracket, Nintendo. Du kan si hva du vil om at wobbling er ekkelt, og du vinner bare på grunn av wobbles. Nei, jeg gjør jo ikke det. Nei, jeg gjør ikke det. Du har gode grab setups, du vet hva du holder på med, så... Jeg synes alle som spiller Ice Climbers må slutte å være så humble. De er redde for å bli mislikt, liksom. Jeg hater folk som spiller friendlies uten wobbling. Ja. Det er de verste. Det er cancer. Ja, det er liksom... Jeg er så god, jeg trenger ikke. Bruk det du har, liksom. Nei, jeg tror det er mer det at de tenker på... Fuck det. Ja, jeg vet det. Fuck det, jeg blir så jævlig lei. Ja, men vi ser det. Litt av den holdningen, den ser vi også i spacen sin. Du bruker det du trenger for å vinne, og det er det alle bør. Ja. Jeg har også vært pinglet litt for lenge. Jeg kan ikke spille lame, siden da blir folk sure drit noe i det. Ja. Skal du bli bedre? Da er vinnere, og så er det tapere. Stemmer det, Trump? Hæ? Ja, nei, du er en vinner. Jeg kom på tredjeplass, det er jo andre på tredjeplassen. Mer penger enn jeg når ingen kom til å få denne turneringen, tror jeg. I denne turneringen, sure. Er det topp 3 payout? Ja. Ja, jeg tenkte det. Helsingen, Sindre er faktisk in fire right now. Ok, du, fluff. Kom til Stavanger og si dette her. Nei, vet du hva? Vi er faktisk det. Ja, ok, vi er gjerne det. Vi er altså, helt forferdelige hele gjengen. Nei. Jo da. Nei. Jo da. Ok, jeg tror ingen av oss er gode. Vi ble bodja av... Alle. Vi har alltid blitt bodja. Vi kan ikke spille turneringer her. Vet du hva? Det er ikke sant. Vi kan faktisk ikke spille turneringer her. Det er ikke sant. Åh, se på det sleip!
bro. Altså, Bergen gjorde det dritbra mot oss, men vi hadde ikke topp 1 og topp 2. Vi fikk Young Boy presentene på to stocks, så dette var I crew battle. Ok? Du kan si vi fraud, men hadde vi hatt våre to beste sitt, vi ikke please, fraud. Please, vi frauds. Hele gjengen. Skillen vår, altså, jeg vil si... Jeg skal ikke defende noe, fordi det tørn I seg teller, men skill-wise... Hva faen Young Fluff? Hva taggen din? Det Young Fluff? Aldri du kan hørt komme på en local... Jeg sånn hver fredag, jeg, så... Ja, jeg vet ikke helt... For meg så virker du bare sånn troll, liksom. Ja, han sikkert det. I don't know, dude. Hva taggen han, så? Young Fluff, sikkert. Åja, det han der Bergen F-Smash-helten, det. Nei, det han... Herregud, jeg har møtt deg I real life. Du ikke så tøffe du nå, Røy. Jeg har møtt deg I real life. Jeg spilte mot deg. Ja, jeg også spilte mot deg. Jeg slo deg I bracket, din balle. Kom her og trash talk. Gud. han topp 10 I Bergen I det hele tatt? Nei, jo. Nei, men han det? Topp 10 I Norge? Nei. Topp 10 Bergen? Ja, jeg tror ikke han det, faktisk. Han ikke det? Nei, nei, nei. De sier det, han en av dine der... Sånn honorable mentions. sånn 40 honorable mentions. Nei, jeg tror ikke jeg kom det. Alle inkludert I Bergen. Så alle skal være honorable mentions. De har en del gode spillere I Bergen, da. Men, men ja. Ja. De har jo present. Nei, bare tulle. Olde de er bedre enn oss. Ja. Bergen, nei, må du gi deg. Du, jeg tror faktisk MM den som drar på hate vårt og den der... Å, se der! Young Fluff faktisk nummer 10. Hvem nummer 9? Oi, hva faen? Oh, Young Fluff får 10 på PR og kommer med big words her. Ja, han gjør det. Tingen hvis du snakker big, så blir det ofte litt smekket Young Fluff, så litt forsiktig med det. Hvem faen? Hvis du ikke kan backe det opp da, men... Jeg vet ikke hvem... Hvem vår tiendeplass? Hvem vår tiendeplayer? Vet ikke. Tegnet er så høyt. Vesp var... Men han jo ikke vært der på år. Ja, nei, han mente han var for gode. nei, du, det syk å reise fra Karmøy da. Ja, ok. Tenk da. Se, Splarf. Oh, alle vet om Splarf er. Han jo... Gjør det? Ja, ja. What? Han reiser mye. Vet du hva? Snider driver på 3 over han her nerden her. Ja. Men skal vi få med oss det at Dispen... faktisk picka Marth ja, på FD. Ja, fordi han ble smikket med folk som sin. Jo, han jo. Ja. Men jeg... Nox. Ja, han jeg har ikke sett han. For å si det sånn, Nintendo, så ser jeg egentlig... Jeg kjenner bare til folk som på Nordicen. Vet du hvem som på Nordicen? Nei, Nordic. Altså Nordic Discord. Åja. Jeg spiller jo. Jeg kjenner jo masse folk fra Sverige der, og... Ja, du får jo amazing practice. Jeg har spilt litt mot Nintendo også, jeg tror det var en gang. Fikk faen min første JV5 I dag. High five, man! Nice. Hvem det var mot? Det har jeg ikke lyst til å si. jo, det ikke så viktig. Ok, drit I da. Force Smash! Disgrace him! Nei da, så det nei, var Marth. Men, jeg tror det var den optimale hjernen til DisBen som talte der. Force Smash veldig punishable hvis du bommer, men... Altså. Dude, se på det der! Hvordan det rettferdig? Dude, 60-40, man! Jeg liker å spille mot Marth som Foxing. Oh, no! Ja, men det går bra. Han har et løp på seg. Jeg tror han tar dette her. Jeg tror faktisk DisBen tar på dette her, altså. Nei! DisBen calm and collected. Ja, han det? Ja, ja, ja. Det kan godt være. Han chiller. Se der, det var den cheesen din, faen! Åh, for smash! Yes. Jævla cheesen til sin. Young Fluff. Ja, vet du hva? Jeg har ingenting imot at folk litt sånn... Er litt tøffe. Nei, det dritkult. Det bare kjekt å møte de I RL da, bare liksom. Ja vel, her jeg. Hvordan går det? Nerd. Ja. Oh no! Sick! Oh no! Han fortsetter faktisk, Marth. Ja. Yeah. Kanskje han var litt ukomfortabel. Marth... Det litt mindre krevende, sånn på delay-messig, så du får kanskje litt mer... Ja, ja. Det var faktisk litt for litt å spille. Det var det. Upptilt det så bra. Men det det. Som jeg har merket meg, no offense til Fluff, kanskje litt, men de som dritgode, de pleier ofte å kalle seg selv dårlige, sant? Ja, ja. Til og med Present sier at han Han jo bad. Jesus Christ. Klarte faen ikke å ta triff en gang. Wow.
treffe en legende, man. Asj, nei, jeg ble faktisk litt lei meg når han ble så destroyed av treff mye nummer. Treff, han er super seriøst. Nei, det er han, jeg tror det er mye nerver. Ja, det er jo det. Altså, tenk deg å være så ung og sånt. Men det er Peach også, vet du. Ja, ja, men allikevel, han spiller så optimalt. Jeg føler DisBen har en liten sånn... han har en liten prisen til seg, sånn i måten de velger å se på gamet og velger options. Ok. Ja. Ja, jeg tar ikke å si noe. Nei, det vil jeg si. Oi. Når sa jeg at jeg var god? Nei, nei, men for min del, hvis du skal kalle andre dårlig, så må du i hvert fall ha forståelse på hva dårlig vil si. Hvis du er dårlig og kaller andre dårlig, ja vel, hva... Du kan ikke komme med så mange argumenter, kan du være? Det var clutch. Det var faktisk veldig clutch. Han er veldig clutch. Men Snider gjør det bra da. Hva er stillingen? 2-2? 2-1? Nei, 2-1 til Snider. Ja. Så hvis han vinner den her, så er det faktisk game over, dude. Ja. Han er enda et sett å... Ja. ...adapte på da. Ja, det har han. Det er sant det. Jeg synes det er så vanskelig å gå... En ting at du... Å nei. Han prøvde. Nei, jeg gjorde det. The Marth Killer. Dritbra er det. Ja, det er sant. Bruker det hele veien, jeg. Åh! Det er så bra med de caller og dashback med dash attack. Jeg tror det var en syk DI av det... Av Snider. Jeg ble alltid truffet på den forward smashen der. Oh no, nå er det plutselig likt. Hva som skjedde? Spiller jo safe da. Tar middle stage, confident. Jeg føler det er mye å si hvem som er confident også. Det merker jeg på deg og Sindre. De som er confident var ofte de som gjorde det bra. Ja. Millie er jo bare confidence. Ja. Det er sånn, egentlig så questioner meg egentlig ikke, og jeg synes... Å nei! Den har han. What? What? Fair. Ok, den prøver han. Se, nå spiller han safe fast. Det er så smart å bruke double fair. Det er så bra. Fading double fair, dude. Nei, det var ikke fade, det var han gikk inn. Fade. Nei, han gikk inn. Nei. Han fader. Ok, men du sier med det at han er ikke fader. Hæ? Han fader han? Nei, han er ikke fader. Nei, han fader han? Ja. Fy faen. DisBen er maniker, da. Det var helt sykt. Det er det jeg sier. Siste stokket, så er han så clutch. Han er det. Men det er det han sier. Altså, han får så lite nerver. Jeg får dødsmasse nerver. Jeg synes det er dritskummelt å spille. Kanskje ikke beregnet for... Oi, se der nå en annen skin. Tror du det kommer til å hjelpe han? Jeg tror... Jeg vet... For meg, som kan representere weebene her, så er det faktisk fra Attack on Titan. Det har jeg også sett, faktisk. Ja, ja. Respekt. Respekt. Det er dritkul serie, da. Oh, no! Sick! Oh, no! Snider in shambles. DisBen bruker young fluff strats. Åh. Oh. Er ikke... Oh. Nei! Så du hva han prøvde på? Han prøvde på... Og shield det, og så droppe ned med en shine. Det er next level tech, altså. Hvis det var det han gjorde, så er han syke. Smart. DisBen har en annen vrid der. Han pleier ofte å late av markkiller, så hopper han bak med en shine. Yeah. Ja, ja. Super legit. Han bare hopper ut av full shield, eller sånn. Light shield. Yeah. Jeg har lyst til å ha den perfect wave dashen jeg, når jeg gjør det. På dette? Hæ? Perfect wave dash? Ja, når du står på ledgen, vet du, sånn. Ja, ok. Ja. Åh, det var en jab, det. Prøvde han å fade den? Det er gjerne... What? What? Snider kan prøve på er... Up air er OP mot... Marth. Du kan strenge opp her som evig lenge. Åh! What? Close, han bommet en millimeter, altså. Dang, son. God Martha, de vil vite akkurat når du er i range til fairen, altså. Samme hvis du skal ned og shine dem. De er så klar for både uppy og fair. Gud, han er for Marth, right? Oh, nei da, glem det! Glem at jeg sa Marth. Var det en sideby, eller var det en uppy av Snider? Der ute. Åh, jeg vet hva han skjer. Jeg tror det var en sideby. Når du har spilt Marth, så er du ikke redd for å... Du kan være så safe på ledge. Ja. Nesten litt sånn puff-aktig. Se der. Oh, se! Yes. Smart, altså! Må...
burde virkelig... Norway burde vært der, ja. Absolutt. Jeg tror ikke jeg skulle tog denne Marthen her. Men jeg er farlig Marth-killer også. Jeg vet ikke. Det var lenge siden jeg har spilt mot en god Marth. Ja, jeg spiller mot deg hele veien, jeg. Du spiller jo dritmasse Netplay. Hva er det du snakker om? Hva? Det er ingen Marth her på Netplay. Det er dritmange. Grant. Men jeg tror det er at alle de gode har fått seg en ny server, så spiller de der, jeg. Nei. Ikke helt. Ikke? Det kan være de chiller på leffen sin, men da er det next level, liksom. Grant kan du prøve mot. Han er ganske grei. Ja, han er ok. Også Makai. Ja, han spiller jo aldri. Nei, sant. Hvem andre er det da? Det er så mange, men jeg... Åh, nei. Åh! Det er så bra med Wave Dash Back. Lace-rollen. Jeg tror det er mer for å se Fox i andre setter hvis han... Jeg tror rett og slett vi får han da Fox litt igjen. Ja. Han får drisetter seg han. Men, oi. Det kjører ennå. Aldri si aldri, men det er spennende. Nei. Ja, siste stokket. Se når så gimper han han. Heldig for det også. Nei, DisBen går ikke for gimps hvis ikke de kommer til han. Han er mer på neutral, og så bare... Hvis du gir han muligheten, så tar han han. Det respekterer jeg. Oh! Damn, så, dude! Der får jeg Snider... Nei! Nei! Jeg får en smash. Claim han. Ok da. Han kjortna den, så ikke han død. Ja, han hadde det. Come back. Død. Sick. Good shit, Tindre! Ok, reset. Helsikken, så bra. Det krever mye stemmer da. Ja, dette her, ja. Og fullføre og fortsette. Skal vi se her nå om... Hva var det dere gikk? Hæ? Hva var det dere gikk? Du og Snider. Hvem er jeg? Ja, games. Åja, 3-2. 3-2, ja. Sånn, du har spilt 3-2-3-2, 10 games. Nei, han har spilt 9 games nå. Det var... Var det 3-1 det? Ok. Så, vi ser ikke, altså vi ser ikke scoren til, var det 3-1 eller 3-2 da? Nei, ikke ta rykk 3-1. Nei. Du kan, Nei, det går fint. Få han der. Det du kan gjøre. Nei, drit i. Minimer han, siden vi trenger bare så mye, siden det er ikke så travelt. Liker toppen i Rogaland. Resten liker du ikke. Liker toppen i Rogaland. Hvorfor er gin i den setningen? Yeah, boy! Represent, man! Det var han i den da. Got you back, homie. Jeg begynner å bli bedre. Det gjør jo det. Jeg spilte jevnt med dyne. Første gamen du spilte med meg var bra. Ja, men du er jo... Altså, folk som spiller passivt, der sliter jeg, ass. Det er så vanskelig. Jeg fant ut at jeg måtte spille mindre passivt mot Sindre, for han hadde for mye press. Ja. Kanskje. Men Sindre er jo god på presset. Ja, han er det. Så hvis du blir for passiv, så... Oi! Kan du gjøre vinduet mindre, hvis du bare går i hjørnet der? Det er sånn, ja. Det er bra. Sånn. Fint. Kjempe. Fine. Ja, ja. Det er jeg også i Nintendo, men... Bjørn Olav skal alltid bli så emo og si at vi er fraud. Emo? Hvis du sier at vi er fraud, så lar du andre si at vi er fraud. Jeg synes ikke vi er fraud. Jeg synes vi har døds mange gode spillere her. Ok. Ja, greit. Bare kanskje ikke så flinke i tournament alle, men allikevel. De spiller friendly, så er jeg sikker på om jeg hadde bodd mange ganger. Josh Jam. Jeg kommer ikke... Jeg føler jeg vet hvordan personligheten til Josh Jam er, så jeg kommer ikke til å ta en... Jeg tror han er Nord-Norges... Han er jævlig god, han. Ja, jeg sier ikke han er dårlig. Han er ikke det han Captain Falcon? Jeg snakker om memingen hans, og hvordan han kalles fraud og sånn. Er ikke det han Reinstyr-gubben? Reinstyr-gubben? Ja, sikkert. Det er det. Det er han som bare spiller... Han har ingen gode folk nærheten. Så. Ja, stemmer det. Stakker. Ja. Han er jævla flinke da. Ja, ja. Han forstokker meg nesten. Sick? Ja. Ja, ja. Du, altså det... For meg så er det bedre at Just a Jam, som er god spiller, kalles fraud. Han kan kalle meg en fraud. Han skal mye bedre enn meg. Det er greit. Jeg tar den. Du er bedre enn meg. Det, men hvis... Er John Sidan bedre enn deg? Jeg har ikke spørt mot han. Å nei, ok. Jeg er god mot Marth da. Hæ? Jeg vet ikke. Jeg er god mot Marth. Å ja, spiller Marth? Jeg trodde noe da. Nei, Just a Jam, du spiller Marth, sant? Da ja, han må spille Marth. Da tar jeg feil du deg. Han er jo Reinstyr-gubbe han også, da. Hæ? Ja, Reinstyr-gubbe han også. Men han der Captain Falcon til uten som jeg spilte mot. På Beast.
Fan han heter? Han heter Johannes eller något sånt. Ikke okay. Jones again. Oh, what? Fick en mention. Ja, men MM alltså... Det är ju inte så mycket PR runt det. PR har allt att se. Dude, inte bara i Bergen, slapp av. Åh, det var bra! I like that. Damn comeback. Det är så vanskelig å pushe. Når du har vunnet 8 games, så krever det så mye energi å ta neste. Eller et set, mener jeg. Ja, det er. Det er fordel med å være i vinners, ja. Oh, det var en god 50. Kjapp 50. Oh! Han må ha smash her, vet du. Han hardt inn, altså. Hadde han vært nede da, jeg er sikker på han død. Oh, shit. Tilt er vel ned. Ja, smart, smart. Jeg føler Bergen er meme city, og Stavanger er alt for tryhards for sitt eget beste. Du er sånn, du skal være for humble, men det er rart at du er så humble mot andre. Ja, alle andre. Når du er her, du er så fake two-faced, altså. Du er den minst humble personen jeg kjenner. Ikke på en dum måte, men liksom, du er bare redd for at folk skal... La det være, sånn. I expose you as a fraud. I'd be blowing you up. Jeg er faen ikke topp 100 i Norge. Evidence.zip. Jeg er faen ikke topp 100. Oh! Det var rart ikke den downsmashen traff. Man har sett litt for lite chain grabs i dag, synes jeg. Nå har jeg litt det. Det er jo ingen som har gjort det. De liker ikke chain grabs på Final Destination, det er derfor jeg går til det der. Jo. Jeg tror det bare de ligger ikke på setup, helt ærlig. Ja, det kan godt være. Det er litt både og. Åh, det var nice. I like that. Hvem snakker dere om? Hvorfor tok Shaga som gjorde det? Hva da, holdt ledge? Ja, hadde jeg vunnet. Ja. Det var late. Kunne gjort ditt og datt, men liksom. Nei. Du, DisBen is in fire nå. Det er ikke... Oh la la! Is on fire! Jeg elsker franskmenn, altså bare ulululululul. Jeg vet ikke helt egentlig, Nintendo. Du og Jabon, Niklas er gode nå. Fromage, baguette. Niklas også ble dritgode. Niklas, ja? Og du så hvordan han bare rufflet gjennom den Netplay-tournamenten? Nei. Nei, han knuste masse navn, altså. Ja, jeg gjorde det. Ja, absolutt. Han er sykt solid, og hvis du blir triggeret, som sagt, så sliter det. Ja, ja. Du må bare ikke spille spillet hans, eller du må på en måte... Jeg har funnet ut at det er jævlig irriterende. Men matchupen er at jeg skal springe etter han hele veien. Ja, ja. Jeg bare... Ha han en bombe. Helsyn for en... Ha han en bombe. Ikke gå i. Du bare venter. Hiv han bombe. Han må hive bomben før eller siden. Og hvis han hiver bomben, så vil han hoppe inn med neutraler. Det er straten. Og hvis du hopper alt for høyt, så driter han i neutral, så bruker han upper. Han er jævla god til corner, jeg da. Hvem? Niklas. Ja, ja, absolutt. Jeg tror jeg må ha en liten session der jeg ikke... Finne ut av hva jeg skal gjøre med å jobbe med. Ok. For han er jo en seriøs... Ja, absolutt. Han har jævlig bra improvement, og det... Folk kan se hva de vil om Niklas, og litt holdningene hans, men... I bunn og grunn, det er respekt at han greier å gjøre det så bra med Young Link. Det respekterer jeg, uansett hva folk sier. Oh no. 2-0 DisBen nå. Er det det, ja? Du ryker alt sammen her. Nei, jeg kåler den. Niklas er lame. Nei. Ja, vel. Det er greie. Wow. Her var det mye likt spill, altså. Det er bare hvem som får ut triksene først. Triksene? Samt han. De spiller så mye sammen, disse to. Det var en midt-shorten, da. Sick. Jeg elsker Wave Dash Back. Oh my god. Var det Pivot? Pivot Force Smash? Det var vel ja. Ja, det var det. Svaret, akkurat likt. Han ble litt satt. Han var bare sånn, Pivot Force Smash, jeg kan ned nettopp. Og så kom han bare ned, ja. Det er en jab? What? Shit. Vanskelig vidt når du tekker der. Hvor du skal gå. Kåler. Der var han død uansett. Ja, han var nok det. Altså, du har såpass mye invincibility når du er så nærme at du kan bare droppe ned med en shine hvis du kjøper noe. Åh, nå. Åh, det var nice.
Det er bra. Når du full jumper mot den fiende, sånn, så det de beste spillerne kommer uansett til dashback backdashen, så han holdt stikken hardt fram, sånn at han drifter fram. Han visste det kom til å være en short ned den der. Ja. Han sick comeback da. Ja. Puff slash spillfolk. Og du hadde sånn character crisis puff. Hva faen, hva for jabber han? Det er veldig low lag smooth. What? Vet du hva, det er next level også det der, fordi at... Det der var en Philip altså. Snider vet at DisBen vet at Snider alltid går til legend. Så Snider tar faen meg... Det kan du si hver gang han ikke går til ledge da, som ja, egentlig. Men jeg er enig. Han har gått jævlig mye til ikke ledge nå. Ja, men det er fordi det er han blir punishet hver gang nå. Ja. Han lærer. Nå er det bare puff der, jeg vet ikke hva det vil si engang. Er det puff det? Det er helt sikkert puff. Det må være puff. Jeg tror ikke puff spilte... Jo, det gjør han. Jo, han gjør det. Ja, han gjør det. Oh, it's over, man. It's over. Jeg hører ikke, sorry. GG's. Convincing siste game. Det var faktisk convincing siste set. Hvor mye cash money er det han cashet ut når han disband? Jeg vet ikke, fader, jeg sikkert 50 kroner. Nei. Å, nei. Jeg tror det